Du, det har vært de beste skolene jeg har hatt hittil, absolutt. Jeg ønsket jo, eller komme inn i skoleåret uten noe veldig sånn tidligere erfaring. Men opplevde veldig at jeg utviklet meg fort, da, og at bare det å ha en felles interesse i klassen også var superideelt for miljøet, da, og ble en veldig god læringskultur, vil jeg si. Det var veldig kult fordi vi lærte alt fra starten, og lærerne var veldig flinke til å lære folk uansett hvilket nivå de var på. Jeg har egentlig utviklet en drøm om å bli webdesigner og jobbe med design på web og ulike plattformer og kommunikasjon. Jeg drømmer om å bli journalist. Hva tenker du da om at de som driver skolen nå er borte? Skal skolen legges ned? Skal skolen legges ned? Nei, det er Hedmark fylkeskommune som nå blir til Innlandet. De skal drive de videregående skolene videre. Ja, for jeg vil ikke råd til å bare la det her stå stille. Nei. Jeg har egentlig hatt mine beste år her på skolen, så veldig innholdsrike. Og, nei, det har vært helt supert. Tusen takk.